Ja, det begynner jo å bli sveis på rutina vår her. Men fortsatt så er det litt igjen, syns jeg. Og det jeg har lyst til å gjøre unnskyld. Det er at jeg vil ikke ha grunnlaget og resultatet på samme fane. Det jeg har lyst til, og det er at på ark 1 så vil jeg ha en fane som heter resultat. Og så vil jeg at det som står her, skal vises i den resultatfanen. Og så vil jeg også ha en boks som spretter opp her, som spør etter hva det er vi vil ha. Da begynner jeg med å flytte dataene over til den fanen som heter resultat. Og da skal jeg ha litt mer orden på hvor jeg henter og hvor jeg skriver. Så da legger jeg også fornavn og kjønn i variabler. Sånn. Og her hvor vi leser etternavn, så tar jeg også med meg fornavn. Og her har vi jo en with-setning først, som sørger for at den jobber med navn. Og så har vi en her som tømmer området i navnfanen, og det kan vi ikke ha. Nå skal den jo tømme i resultat. Og så er det A og C. Så nå blir det området ryddet før vi begynner. Og så jobber vi med worksheets navn her når vi leser. Sånn at helt til vi begynner å skrive, så skal vi jobbe med det arket. Men her så skal vi ikke lenger jobbe med navn. Vi skal jobbe med resultat når vi skriver. Så vi ser at vi kan jobbe med flere with-setninger i hverandre. Det funker så bra som helst. Og så skal vi ha fornavn og kjønn. Og så bare for ordens skyld, så flytter jeg den hit. Og nå er det ikke 11, 12 og 13, men det er 1, 2 og 3. Kolonne 1, 2 og 3. Så da skal vi ha flytta resultatet fra navnfanen til denne fanen. Og vi sletter i riktig fane. Og så er sorteringsrutina. Den som Excel bruker, den er Excel er jo liksom bra på Excel, da. Men den bruker altså worksheets navn og ganske faste adresser. Så nå har jeg gjort som Ingrid Espelid og juksa litt. Så jeg har laga en rutine under her som heter sortere 01. Hvor jeg putter inn disse referansene i variabler. Sånn at den blir enklere å vedlikeholde. Den heter nå resultat. Du kan jo, hvis du har lyst, se på forskjellene på de to rutinene, hva det er jeg har herja med der. Skal vi sjå, skal vi sjå, skal vi sjå. Da burde det jo være sånn at når jeg går hit og skriver
Pedersen, så skal den havne her, og det gjør den. Det var morsomt. Størtløy litt. Da er vi på sporet, og den sorterer etter etternavn, ja, det er helt utmerket. Men nå vil jeg altså ha en sånn fin boks som popper opp og spør etter hva det er vi søker etter. Da går jeg hit, og så sier jeg at jeg vil ha inn et userform. Og så tar jeg en label som beskriver hva det er vi skal lete etter. Søk etter. Hvis jeg klikker på den, jeg vil ikke at det skal stå userform oppi der. Da er det caption som styrer det. Søke, sier jeg. Og så går jeg hit til textbox. Og så drar jeg ut den her. Og så vil jeg ha en knapp å trykke på. Nei. Skal vi se. Sånn. Strekker jeg ut den dit, og så tilpasser jeg størrelsen. Go. Og da er det ikke så mye igjen. Det som skal skje når jeg trykker på go, det er at vi skal sende med den verdien her til rutinen som heter navn. Og når jeg trykker på go her, nå dobbeltklikker jeg på den, og da kommer jeg inn i en subrutine som er knyttet til den knappen. Hva skal skje når vi knytter jo på, trykker på denne knappen? Jo, vi skal kjøre call navn med verdien som står i textbox 1. Igjen ser du dette med store og små. Når den gjenkjenner det objektet, så setter den store og små bokstaver sånn at jeg vet at jeg har gjort riktig. Og så vil jeg jo vise den boksen her. Og det kan jeg jo gjøre når vi velger fanen resultat, for eksempel. Så da går jeg til resultatfanen, og så velger jeg worksheet og activate. Den blir trigget i det du velger fanen. Og da sier jeg userform 1 show. Vis frem userform 1. Kan vi se om dette funker? Da går jeg til navn, og så velger jeg resultatfanen. Og da får vi opp denne lille fine boksen. Og så skriver jeg Olsen, og trykker go. Ja. Her gikk det på driteren. Vi ser hva jeg har gjort. Ja, det er det vanlige, vet du. Det er uppercase. Vi skal ha uppercase at Xbox igjen. Da prøver vi på nytt. Olsen, go. Og der satt den. Sånn. Nå er jeg fornøyd. Ja, da har vi gått hele løpet fra en enkel liten subrutine til det vi har nå med inputbokser og saker og ting. Og da tror jeg dette eksempelet her er ganske oppbrukt. Det er så langt vi drar det her. Og så nå kan alle dere som synes det er nok, dere kan gi dere nå. Så skal jeg ta en liten kikk på sorteringsrutina. Der hvor jeg har juksa. For der er det noen goodies. Det som jeg har gjort her. Ordnung må sein. Det er at jeg sier at jeg dimensjonerer WS, worksheet, som et regneark. Så dette her blir da et objekt. På en variabel, på fornavnet, så bruker jeg bare likhetstegn.
Og så sier jeg at det innenfor her er verdien til, til variabelen. Mens når jeg setter et objekt, så bruker jeg set, som jeg gjør her. Og da etterpå, når jeg sier at VS, det er worksheets resultat, så kan jeg etterpå bruke bare VS, som jeg gjør her, så har den alle egenskapene til worksheets resultat. Så i stedet for da å skrive worksheets resultat x antall ganger her nede, så kan jeg altså bare referere til VS. Og hvis jeg vil bruke rutina da på en annen fane, så trenger jeg bare å endre det på ett sted, og så er hele suppedassen i orden. Jep. Så den her, den er ikke aktiv nå, den er bare sånn at du kan sammenligne de to rutinene mot hverandre. Ja, da er det bare det mest gjenstridige som henger på. Tappert. Veldig bra, da ønsker jeg deg som vanlig en herlig dag. Ha det, ha det!